Hei og velkommen til Matkanalen. Jeg er Mona Berntsen, og i dag skal jeg vise dere en marokkansk inspirert brunch. Jeg skal starte med å lage marokkanske pannekaker som heter barrer, som er smaken av barndom for meg. Og det er mye enklere enn det man tror. Alt marokkansk tror jeg, og tenker jeg også, er veldig vanskelig og tar mye tid. Barrer er noe av det enkleste, har jeg funnet ut av. Her er semulegryn, vetemel, sukker, tørrgjær og bakepulver. Og vann, og det er det. Blander alt oppi. Sånn. Så det eneste jeg trenger nå er å putte litt vann oppi her, og det er lunket vann. Skal sørge for at røren er ganske så runny. Og da er den klar til å blendes. Så lar jeg den stå ca. 1 minutt i blenderen, og så skal den stå og bare godgjøre seg i ca. 15-30 minutter. Så til min brunch i dag så skal jeg som sagt lage pannekaker, men jeg er veldig glad i å få i meg noe med litt mer næring først. Og da har jeg en veldig god chia-pudding med havregryn. Det er litt sånn øyemål. Åh, nå høres jeg ut som min marokkanske mor. Du måler alt med øyet. Chiafrø, honning, litt vaniljeekstrakt og kokosmelk. De gir den ekstra, litt sånn eksotiske smaken. Har det ganske høyt opp. Så jeg rører det lett sammen. Rører det så det er godt og blandet. Lukker igjen, setter i kjøleskapet over natten, så er den klar til i morgen. Ta-ta! Da er den ferdig. Neida, det gikk ikke så fort. Den er fra i går. Den lagde jeg i går kveld. Så den som jeg lagde nå er til i morgen. Så det som har skjedd nå, når den stått over natten, og chia og havregrynen har gått sammen og blitt litt sånn geléaktig, så er det at melken også har gått seg ordentlig inn. Og nå kan du egentlig blande hva som helst av hva du har lyst på av topping. Som frukt, honning, hva enn du har lyst på. Da bare hiver jeg oppi vaniljekjær sammen. Så velger du helt selv hvor mye du ønsker. Jeg tok et ganske stort lag, føler det ble greit. Sånn. Åh, man blir så glad av sånn her. Er man ikke litt på ferie? Så tar jeg bare det litt sånn over. Og egentlig hele. Åh, det er så digg. Jeg blir så glad av passionsfrukt. Sånn. Litt blåbær. Altså, her er det ingen begrensninger. Du kan gjøre hva du vil. Hva enn du liker. Så er det litt digg med litt honning på toppen også. Bittelitt. Åh, så hjelper det med denne lukten også. I Marokko så pleier vi å banke den litt sånn. For da blir den... Åh, det er så digg. Da er den klar til å enten se på eller spises. Sånn, og da er det nesten som å streke en vanlig pannekake. Bare at her bruker jeg ingenting under, ikke olje, ikke smør eller noen ting. Og så lar jeg den bare flyte ut selv. Jeg gjør ingenting for at den skal gå noe mer ut da, enn hva den selv har lyst til. Og så står jeg her nå og venter. Jeg husker da jeg var liten, synes jeg det var så gøy for å stå og se på de boblene som kommer opp. Så jeg satt alltid og prøvde å telle. Men det blir for mange til slutt. Og det som også er motsatt fra pannekake, vanlig pannekake, er at denne skal bare stekes på en side. Så når du ser nå at røren har tørket ordentlig, og at det ikke sitter igjen hvis du tar litt på den, så er den klar. 3, 2, 1. Der er den klar. Så her nå har jeg smeltet litt smør og honning, like mye av hver. Og det er en sånn... type ting som familien min i Marokko gjør med barrer, er å ha det over barrerene. Så det er det jeg har laget nå. Og her har jeg stekt dem ferdig, valgt å ta dem i en ganske stor størrelse. Du kan velge helt selv hvordan du vil ha dem, men jeg liker dem veldig godt sånn. Så ser du alle hullene som er her nå. Det er så utrolig digg at da kommer jo smøret og honningen ordentlig nedi, så du får sånn ordentlig saturated pannekake. De blir jo veldig sånn her spongy, at dette er teksturen du vil ha. At du på en måte kan dra litt i dem. Da er brunchen min klar. Her har jeg marokkanske barrer, som er marokkanske pannekaker, med honning og smør
får man si kompott, som du kan ta over. Og så har du litt frukt, dadler og litt appelsiner med litt kanel. Og så har du på en måte den som for meg da blir næringen, hvor jeg får havre og chia og bær. Men så har du kosen her da. Og en god kopp kaffe. Velkommen til brunch!